vi spiller. Ok, Fortnite. Only one chest challenge. Det skal bli gøy. Nei, vi spiller squad, what the frick? Jeg skal ikke spille squad. Snakkes når jeg har fått meg selv inn på duos. Nei, ikke, nei. Nei. Ok. Kiss my boss. Ok, da er vi tilbake på solo. Endelig. Jeg skal snart begynne. Jeg vet da. Det er altså nødskrinner. Jeg ser den oppikert. Men akkurat nå så har jeg bare vanlig. Ok, det er det her jeg har da. Her. Det er ikke mye. Det er mye. Ok, kan vi denne her prisen deg? Hva er det som? Det er feil. Feil kontroller. Ok, snakkes når jeg har fått vekk de kontrollene. Ok, 3 forsøk. Denne gang må det være ute kontroller, hvis ikke blir det for meg. Oh my god, nei, den har kanskje vært bra. Ja, ok, nå er det vekk. Han er vekk. Det er musikk, han er vekk. Ja, du er tilbake på håret, kontroller. Kommer på. Poppen. Ok, vi går på listen. Allora, ok, adesso qua. Vi går Lucky Landing. Jeg vil ha. Jeg vil til Lucky Landing. Jeg vil ha lykketing. Ok, jeg bare. Nei. Kommer det ikke folk? Ok, jeg bare får det inn. Ok, jeg fått ikke noe vei til. Jo, nå kommer verdensplassen. Okay, we have one chest challenge now. One chest challenge. Okay, cool. Lucky Landing. Lucky Landing der, så det blir der. Og jeg ser Lucky Landing. Jeg skal til Lucky Landing. Lucky Landing. Railroads. Okay, jeg går ikke til det i dag. Jeg går bare Lucky Landing. For det her Lucky Landing er nytt. Og jeg er ikke verdens gamleste bestefar, så jeg. Og så vil jeg ha det nye våpenet. Hva det heter. Hva er det nye våpenet heter? Hva er det? Hva er det nye våpenet heter? Hunting rifle. Jeg vil ha det nye hunting rifle. Derfor jeg har satt meg ut og bare klarer å finne hunting rifle. Selv hunting rifle. Er det bra? Så. Jeg vet ikke hva jeg skal lande. Jeg tenker bare sånn random hus. Men jeg er redd for liksom lande. For, you know, it could be scary. It could be not. We don't know that shit. Jeg kan ikke se noen. Jeg kan ikke se noen. Jeg kan ikke se noe. Eller noen. Ok, jeg må få lov til å pick up ammo. Ok, det er bare.
chest. Eller chest. Ok, der er Wolf. Eneste chest. Åh! Det er greit da. Jeg kan deale med dette. Jeg kan deale med dette. Jeg var ikke sikker på en gang. Jeg kan deale med dette. Jeg føler dette er greit, nei. Jeg kan ikke ta noe med klassen. Jeg føler meg ganske fornøyd. Så går vi inn i sirkelen. Bare se hvor langt det er fra. Ikke det lengste. Vi har 2 minutter, 3 minutter på oss. Hva er det? Jeg må se hva det er. Jeg skal ikke ta det. Der. Og det er helgen jeg får lov til å bygge på ham, og det er lov. Det er lov. Jeg må nesten få lov til det hvis det skal overleve. Jeg har kun 50. Jeg har kun 50 av dette med her. Jeg kan ikke dø, ok? Jeg har ikke lyst til å dø med en gang. Så litt ressurser må vi ha hvis vi kommer i en sånn skikkelig byggefighter. Som jeg aldri har kommet til før. Jeg har lagt på selv at jeg skal begynne å spille mye mer aggressivt. Og det så faktisk ikke ut som noen på Lykken Ending. Så jeg fikk helt stedet for meg selv, og det var veldig dumt. For det hater jeg bare. Jeg hater det for sånne steder for meg selv. Det er riktig. Ja, så er det der. Det bare går. Så satte vi videre. På reise til Pleasant Park, tror jeg ringer vil komme til. Jeg tror egentlig ringer vil komme til Pleasant Park. For det er det mest sannsynlige stedet. Ringer vil gå. Så skal jeg... Shoutout til Noah forresten. En venn av meg som fikk meg til å gjøre denne challengen. Det er jeg veldig glad for at du gjorde nå. Så jeg skal gjøre også den i Lykken Ending. Tusen takk for tilliten nå til vår YouTube-kanal Skill Games. Er det ammo? Det er bandage, sant? Det er ammo, yes. Ok, jeg kan plukke opp. Jeg kan ikke plukke opp mer. Det har unntatt ammo. Og ting jeg får av folk som jeg dreper. Ok, når jeg går frem med dette her, så bare venter jeg. Ok, jeg tror jeg bare tar på pause nå, og så ses. Folkens, jeg kødder ikke. Jeg drepte nettopp en dude som hadde den nye rifle. Og et av mine favorite guns, Suppressive Submachine Gun. Min favorite gun er jo Submachine Gun. Suppressive er også greit, det funker bare. Jeg ble nesten drept, for han sto her og lutet. Og jeg hører en chest, jeg kan ikke ta han, for det er one chest challenge. Men jeg fikk den nye hunting rifle i blå fasong. Jeg elsker den. Og så fikk jeg impulskonflikt. Stormen kommer. Så jeg må egentlig være litt forsiktig. Flytte litt på tingene mine. Sånn. Jeg er redd for å bli skiftet sjafs. Det store treet der. Det eier. Du får sånn 100. Du får 100 wood! Jeg må rett og slett bare ta sånn. Og ja, forresten, bevis. Jeg har ett kill, det ser dere i høyre hjørne. Der oppe med kartet. Jeg har ett kill som bevis for at jeg klarte å få alt dette her. Uten å gå i flere chest eller ta det fra random ting som ligger på bakken. Jeg har en trap, boy. Nydelig. Jeg har en trap. Men da, jeg får lov til å bygge på den. Uten den AR-en her, hadde jeg jo vært død. Altså, hun drepte meg, altså. Jeg hadde 5 liv. 5 liv. 5 freaking liv. Jeg må få lov til å bygge disse bandagene her. Jeg trenger dem. Jeg må gjøre det. Jeg trenger det faktisk. Ok, akkurat nå så bare står jeg i sirkelen. Hva nå skal komme her? Hunting rifle! Det er mitt nye favoritt. Nei, det er ikke mitt nye favoritt. Ok, jeg håper virkelig jeg står i sirkelen. Det var så teit hvis jeg måtte. Og jeg hører bare en chest. Det er en chest der, men jeg kan ikke ta den.
se. Se på det. Se på det. Helt sånn. Helt sånn. Ok. Sengen. Sengen deler kanskje litt. Nå går jeg for sikkert. Nå går jeg for sikkert. Hvor er sikkerheten? Den er... Nei, dette blir en ordentlig lutlik, dette. Dette blir en lutlik, faktisk. Å, nei, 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 nei. Åh, shit, det er så mye stupid. Dette her blir en lutlik, faktisk, folkens. Ikke det. Hva? Klager? Legg. Ok, selvfølgelig. Kanskje svikte nå, my boy. Kanskje. Det er en green boy, så jeg kan gå bra. Jeg tror ikke jeg mister noe håp over dette her, for jeg håper ikke. Jeg tror ikke. Ok, så jeg er nesten inne i sirkelen nå. Og så er det shielden da, det er litt dumt. Jeg må dra på noen for å få shield. Vet du hva? Kanskje jeg kan plukke opp alt uten våpen. Kan vi si det sånn? Fordi jeg har veldig nødvendighet for... Jeg har veldig nødvendighet for akkurat da... For ammo og shield og sånn. Så her kan det være... Ja, det er noe her. Ja, det er ammo. Sånn som det. Det er sånne ting jeg trenger. For da får jeg fullt liv, og så får jeg ikke. Det er sånne ting. Okay. Skal vi bare rushe tilted? Altså, jeg føler at dette er den dummeste døren jeg har hatt i hele mitt liv. Men vi går og rusher tilted. Oh, shit. Nei! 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 Ja, jeg kom på 21. plass. Han hadde tactical. Jeg hadde... AR. Hvorfor brukte jeg ikke pump? Hvorfor gjorde jeg ikke det? Ja, ja. Han hadde crossbow. Han er sur. Hvorfor tok han ikke min hunting rifle? Åh, det står den der. Nei! Stakkar! Nei! God, du kan ikke gjøre det. Altså, hunting rifle tar jo bare... Nei, crossbow tar jo bare sånn 3 eller 75 liv når du går på en mål. Det er sur. Nei, ikke gjør det da. Åh my god, det er sur. Ok, folkens, jeg tror det var videoen for deg. On Church Challenge. Gikk helt greit. Det er du lager. Jeg gleder meg til å gjøre det. Og hva var for komme sånn? Det synes jeg også er. Nei. Ok. Ses neste gang, folkens. Snakkes i en annen video. Kjære til Noah igjen. Og